Velkommen. Vi skal fortsette å se på lineære funksjoner. Vi skal nå se hvordan vi kan tegne grafen til et funksjonsuttrykk når vi har gitt funksjonsuttrykket. Et funksjonsuttrykk til en lineær graf, det er på formen f av x er lik ax pluss b. Og a-en, det var stigningstall, og b var konstantleddet. Stigningstallet fortalte oss hvor mye funksjonen økte eller minket når x økte med 1, og konstantleddet fortalte oss noe om skjæringspunktet på y-aksen. La oss ta en funksjon g av x er lik minus 2x pluss 4. Ut fra funksjonsuttrykket så ser vi at denne er på formen ax pluss b, hvor a er minus 2, og b er pluss 4. Hvis vi nå skal tegne grafen til denne funksjonen, så kan vi gjøre det på to måter. Den ene metoden er å lage oss en tabell. Og siden funksjonen er lineær, så betyr det at den er en rett linje, og da trenger vi kun egentlig bare to verdier, men vi kan ta med tre verdier for sikkerhets skyld, og så trekker vi en rett linje gjennom disse punktene. Og da kan vi velge selv. Så nå velger jeg meg tre punkter. X lik minus 3, x lik 1 og x lik 5. De velger jeg selv. Og så regner jeg ut funksjonsverdien for disse tre punktene. Da bytter jeg ut x med verdien som jeg selv har valgt. Og da skriver jeg på den måten her, g av minus 3. Da blir den minus 2. Nå er jo x minus 3 pluss b, som er 4. Hvis vi regner ut det, så får vi 10. Vi fortsetter. Vi kan regne ut for g av 1. A er fortsatt minus 2. X-en er 1, B er 4, og hvis vi regner ut det, så får vi at funksjonsverdien er 2. Og den siste, G av 5, minus 2 ganger 5 pluss 4. Hvis vi regner ut det, så får vi minus 6. Så da kan vi sette inn her x, når x er minus 3, da er g av x 10. Når x er 1, så er g av x 2. Og når x er 5, så er g av x minus 6. Da har jeg tre punkter, og da husker vi at hvert tallpar her, det dannet et punkt i koordinatsystemet. Så nå skal vi plotte inn disse punktene, og da tegner vi et koordinatsystem på frihånd, slik. Anbefaler jo å bruke linjal, det blir ofte litt penere. Da kan vi se her, g av x, det har vi da oppover aksen her, og så har vi x langs første aksen. Og da ser vi at det er x 1, 2, 3, 4, 5. Kan vi ta med her, 1, 2, 3, 4, 5. Da er det viktig at det er sånn like lang avstand mellom hver strek, minus 1, minus 2, minus
tre, så jeg anbefaler at dere er litt mer nøye enn det jeg er her nå. Skal vi se. Så kan vi da ta 2, 4, 6, 8, 10 oppover, og minus 2, minus 4, minus 6, minus 8 nedover. 2, 4, 6, 8, 10, minus, minus 2, minus 4, minus 6 og minus 8. Ja, da er det bare å plotte inn punktene her sånn. Jeg tar det med rødt da. Da ser vi at når x er minus 3, så er g av x 10. Så da går vi bort til minus 3, og så går vi opp til 10. Da får vi et punkt her. Da er det første koordinaten. Og så ser vi når x er 1, da er y, eller g av x 2. Da får vi et punkt der. Da har vi tatt den. Og så når x er 5, da er g av x minus 6. Prøver vi å få til der, da får vi et punkt på denne måten, her sånn. Og da skal jeg prøve å skravere grafen her. Vi vet at den blir i rett linje, så da bruker man en linjal, og så får man tegnet grafen inn på denne måten her. Så her har vi da funksjonen til g av x tegnet inn i koordinatsystemet. Det er en måte til å tegne grafen, og da tar vi rett og slett utgangspunkt i a og b. Nå vet jo vi at a er lik minus 2, så vet vi at b er lik 4. Og da bruker vi oss av den kunnskapen til å tegne grafen. Og da blir jo den helt lik. B vet vi at det er skjæringspunktet med y-aksen. Så litt unøyaktig tegning fra min side, men den her, hvis den hadde vært helt nøyaktig, så skulle den skjært på g av x lik 4. Og det ser vi, det gjør den omtrent. Vi vet også, så da merker vi av det punktet der, vi vet også at for hver gang x øker med 1, ja, så blir grafen 2 mindre. Så hvis jeg går ut fra 4, da er jo x lik 0 til 1. Da skal den ha gått 2 ned, ned til 2. Fra 4 og ned til 2. Det ser vi, det stemmer ganske bra her. Hvis vi går fra 1, x-verdi 1, til x-verdi 2, ja, da skal den gå 2 til ned. Minus 2 til. Da er den 0. Og det ser vi stemmer ganske bra. Vi kan også gå andre veien. Vi kan gå fra 0, x-verdi 0, til x-verdi minus 1. Da skal den gå 2 opp. Hit. Og fordi da går vi tilbake. Og da ser vi at da får vi akkurat den samme grafen hvis vi bruker den metode 2 her. Så da har vi to måter å tegne grafen til en funksjon. Den ene er ved å lage en tabell, og så regne ut noen punkter, og så tegne strek mellom de. Og den andre er å bruke informasjonen som ligger i stigningstallet og konstantleddet.